Hei! Er det dere er ute etter å plukke? Skal dere mais? Mais, ja. Fint. Det er mye modne og god mais. Ja da, det er bra nå. Det er bra nå. Fint da. Jo. Når kundene kommer hit på gården, så skal de, så prøver vi ikke bare å selge en vare, men vi prøver også å selge en opplevelse. Konseptet i seg selv har jo utviklet seg over tid, og vi har jo prøvd å lytte til hva folk ønsker. Og snakke direkte med kundene og få veldig mye bra tilbakemeldinger på, egentlig på hele konseptet, men det at de kan få lov til å gå på jordet her og plukke, ha med seg barna, vise dem hvor grønnsakene vokser hen. Og det å bare kunne ta det som en utflukt og en opplevelsestur. Vi startet å dyrke mais i 95 for selvplukk, og ganske snart så fikk vi ønsker fra kundene våre om at vi skulle dyrke mer vare for selvplukk. Og det har ført til at vi i dag dyrker rundt 50 forskjellige grønnsakslag. Da setter vi greipa ned ved siden av gulrøtten og løsner litt på jorda. Og da er det bare å dra dem opp her, vet du. Helt ferske gulrøtter. Rett ifra jorda og rett hjem på kjøkkenbenken. I tillegg til selvplukk-konseptet så har vi åpnet for 4 år siden en gårdsbutikk, hvor vi da selger egenproduserte varer. Og lokalt så har vi jo veldig mye positive tilbakemeldinger, og det, når vi har flere som driver sånn som, litt sånn ut direkte mot kunden, det tror jeg er veldig positivt. Og det, med et sånt konsept som dette her, så får vi fram landbruket på en veldig positiv, fin måte. Personlig så er egentlig hele jobben min en hobby og et livsverk, og det blir en livsstil å holde på sånn som jeg gjør.